Lars Hansen, som leder BKM. Og Einar Hjorthol, som har ansvaret for Arsata Banken. Det en stor glede for oss å ønske velkommen til denne konferansen, som våre to institusjoner har planlagt sammen. Fremmede organismer, risiko for natur, plante og dyrehelse. Her vil det få oppdatert kunnskap om fremmede organismer i Norge. Vi skal blant annet høre om hvordan de spres. Vi får innblikk i interessante risikovurderinger og hvordan risikovurderinger blir brukt av forskjellige aktører i samfunnet og om kunnskapsbygging. VKM og Arsata Banken har samarbeidet og delt kunnskap gjennom flere år. Men det første gangen at vi sammen om noe slikt som denne konferansen, så det har vært både givende og fruktbart. Ja, det sies jo at like barn leker best, og vi har mye til felles. Begge leverer risikovurderinger av fremmede organismer. Begge bruker faglig ekspertise for fagmiljøet i hele landet, for eksempel. Ja, og VKM Arsata Banken utfyller hverandre, fremskaper vitenskapelig kunnskap til beste for samfunnet, for biologisk mangfold, miljø og forvaltningen av det. Og vi begge faglige, uavhengige kunnskapsleverandører. Kunnskapen vi fremskaffer ikke farget av hensyn til politiske interesser, til forvaltningen eller til næringsinteresser. Ja, og så er vi opptatt at befolkningen skal ha tillit til de beslutningene myndighetene tar. Og for å få til det på en trygg og god måte, så må de faglige vurderingene som ligger bak beslutningene ikke være styrt av myndighetene. Nei. Og det et mål at forvaltningen i Norge skal være kunnskapsbasert. Da trenger myndighetene god kunnskap, blant annet om tilstanden i naturen og miljøet, om drivkrefter og påvirkningsfaktorer. Og behovet for uavhengig kunnskap kommer veldig tydelig til uttrykk i Klima- og Miljødepartementets kunnskapsstrategi for årene 2017-2020. Og vi trenger ekspertene i fagmiljøene. Samarbeid med dem veldig viktig for Arsata Banken og VKM, og også for hele det norske samfunnet. En annen hyggelig bieffekt av at mange dyktige eksperter nå fra ulike institusjoner er engasjert i vårt arbeid, er at, de også er med på å formidle sin kunnskap på denne konferansen. Vi vil si tusen takk til alle som har bidratt til risikovurderingene, og tusen takk til alle som bidrar med sine foredrag. Og siden disse risikovurderingene er nyttige for hele samfunnet, så er det et bredt samarbeid med mange sektorer og virksomheter. Og vi er glad for at mange av dem representerer her i dag og bidrar til programmet. Og ikke minst så er vi glad for at vår klima- og miljøminister, Ola Elvestuen, har anledning til å åpne konferansen. Og så har vi også fått litt spesielt besøk av Mrs. Helen Roy, som er en international capacity, og som har god greie på hvordan fremmede organismer påvirker biologisk mangfold. And she's the primary academic speaker, we say. Yeah. Vi gleder oss til å høre foredragene. Vi ønsker også å glede oss til å være sammen med dere i dag og i morgen. Og vi ønsker velkommen, vær så god, til vår kjære klima- og miljøminister. Takk. Jeg vil egentlig si god morgen og god formiddag til alle sammen. Og tusen takk for at jeg ble invitert. Jeg skulle virkelig gjerne ha vært her hele dagen, bare for å følge alle foredragene, men tusen takk likevel for at jeg har blitt invitert til å åpne denne konferansen.
Og jeg får da muligheten til å åpne da om fremmede arter, også da på verdens miljødag I dag. Men også grunnen til at jeg må dra videre, det at jeg skal plukke litt plast oppover langs Akerselva, også for å markere miljødagen, så det bra. Og det jo den dagen vi markerer at en levende og intakt natur jo vår aller viktigste livsforsikring. Og naturmangfoldet under press I verden. Vi I den sjette utryddelses utryddelsen av arter I jordas historie. Ifølge FN forsvinner hver dag mellom 150 og 200 arter. Fremmede skadelige arter en av de største truslene mot dette naturmangfoldet. Og det sånn I den hverdagslige retorikken så det jo også en forståelse også hvis man snakker om mordersnegler og det monsterveps og det monstermanet og det pøbelgran. Og selv lista over fremmede arter hadde inntil nylig et navn som ledes oss I retning av noe ulovlig og forbudt. Og der den. Skal vi finne bare noen bilder? Der kom den. Det var bare litt sitkagran først. Og så kom det litt brunnskogsnegler. Men det jo men det jeg skulle si at lista over fremmede arter hadde også nylig et navn som ledde oss I retning av noe ulovlig og forbudt, nemlig svartelista. Og mange trodde jo da at alt som sto på den lista var forbudt, noe det jo selvsagt ikke Og I dag presenteres den nye lista som også har fått nytt navn med fremmede artlista. Som jo mye mer dekkende navn, som ikke har noe med hva som forbudt eller ikke. Men lista gir oss masse kunnskap. Kunnskap som helt nødvendig for å forvalte norsk natur på en god måte. Og Norge jo et foregangsland I dette arbeidet. Det jo med stolthet, synes jeg, man skal ta inn over seg, at den norske metodikken for risikovurderinger har vært et viktig bidrag I arbeidet med fremmede arter I hele Europa. Og at Sverige nå bruker den norske metoden og samarbeider med Artsdatabanken når det skal lage sin første liste. For å sette en gode målrettet tiltak må vi ha kunnskap om hvor og hvordan arter kommer til Norge, hvorfor de sprer seg og hvilke metoder for bekjempelse som virker. Ansvaret for Artsdatabanken ble flyttet fra Kunnskapsdepartementet 1. Januar I år. Og jeg selvfølgelig glad for at Artsdatabanken nå under mitt departement. Og jeg ser også frem til å samarbeide med vitenskapskomiteen for mat og miljø. Vitenskapskomiteen har skiftet navn og tatt opp miljø I navnet sitt. Miljø utgjør nå en viktig del av vitenskapskomiteens portefølje. Og både Artsdatabanken og vitenskapskomiteen for mat og miljø uavhengige, som det også ble påpekt, uavhengige og nøytrale kunnskapsleverandører, noe som jo helt grunnleggende, som må det være. Forvaltningen skal være kunnskapsbasert, kunnskapen skal være verdinøytral, og kunnskapen skal ikke styres av forvaltningen. Og dette, det ligger jo en egen grunnlovsparagraf som skal sikre den uavhengige kunnskapen om miljøet. Grunnlovens paragraf 112 gir den enkelte borger rett til kunnskap om naturens tilstand og om virkningene av inngrep I naturen. Og det kan være vanskelig å forutse hvordan en fremmed art påvirker naturmangfoldet. Noen arter bruker lang tid på å tilpasse seg det nye miljøet før de så begynner å formere og spre seg. Stillehavs østers et slikt eksempel. Den har de jo de siste tiårene eksplodert I omfang. Det har store konsekvenser for badelivet langs kysten med at folk skjærer seg. Men den fortrenger også andre arter, som for eksempel blåskjell, som mange jo glad I å plukke og spise. Og bevisstheten om fremmede arter har økt betraktelig siden Artsdatabanken la frem den første risikovurderingen I 2007. Fremmede skadelige arter koster samfunnet mange milliarder I året, og de øker stadig.
Ifølge en Vista-rapport fra 2015 koster det mellom 1,4 og 3,9 milliarder kroner I året. I EU det snakk om 12 milliarder euro. I USA snakker de om 40 milliarder innen kun jord- og skogbruk. Men folk også villige til å betale for å bli kvitt fremmede arter, noe vi har også noen norske studier på. Her jo, jeg kommer jo fra innlandet, så Gjedda en kjent aktør. Hver husholdning I Trøndelag I snitt villig til å betale et engangsbeløp på 1893 kroner for å unngå skadevirkningen av gjedde. Gjedde gjør store innhogg I ørretbestanden når den sprer seg til nye vann. Og selv har jeg vokst opp ved Einafjorden, på Toten, der har vi jo fortsatt, vi kaller det en fjord. Men det Einafjorden, som også var et veldig fint fiskevann, hvor også gjedde blitt satt ut. Og jeg må si, vi villige til å betale mye mer enn 1800 kroner for å bli kvitt den, hvis det hadde vært mulig å gjøre på den måten. Folk I Oslo og Akershus villige til å betale 2500 kroner for å unngå skadevirkningen av brunskogsneile I hele landet. Og hvorfor de villige til å betale? Det selvfølgelig fordi de vil bevare naturmangfoldet I Norge for fremtidige generasjoner og unngå at fremmede arter fortrenger lokale. Fremmedartlista tredje generasjons vurderingen av fremmede arter. 53 fageksperter fra 14 forskjellige vitenskapelige miljø har deltatt. Jeg skal ikke gå I detalj om hva som står på lista. Det vil andre si noe om, men noen tall kan jeg komme med. Totalt det nesten 400 nye fremmede arter som vurdert I 2018, som flere fremmede arter som vurdert I 2018 enn I 2012. Flere fremmede arter enn tidligere har en negativ effekt på truede arter og naturtyper I Norge. Andelen av de fremmede artene som påvirker truede arter eller nøkkelarter har økt fra 8% I 2012 til 10% I 2018. Og et viktig arbeid I lista for 2018 dørstokkarter. Arter som ikke har etablert seg I norsk natur, men som kan bli det innen 50 år. Mårhunden en slik art. Den kommer jeg også tilbake til. Det vurdert over 300 dørstokkarter I 2018, over 100 flere enn I 2012. For mange av dem det bare et tidsspørsmål før de for fullt etablert I norsk natur, spesielt med et varmere klima. Mange av disse artene sykdomsorganismer og skadeorganismer I landbruket. Vi reiser mer og tar med oss fremmede arter over landegrensene. Utbygging, gjengroing og klimaendringer forsterker også spredningen. De fleste nye og fremmede arter ikke skadelige. I kulturlandskapet mange av plantene fremmede, og disse bevisst satt ut. Lupiner, rynkeroser og tromsøpalmen ble plantet fordi folk mente de var fine å ha I hagen. Nå spres de I norsk natur og fortrenger den vegetasjonen som var på stedet. Noen steder har rynkerose tatt over reviret til kubjella, som har status som nær trua på rødlista. Iherdig innsats for å fjerne rynkerosa har åpnet opp og gjort at kubjellen og friluftslivet igjen blomstrer. Mink ble innført I Norge som pelsdyr, men mink har rømt og spredt seg over hele Norge. Den en alvorlig trussel for fuglelivet, særlig langs kysten. Og tilbake til stillehavssøsteren. Den gjør stor skade på naturmangfoldet, svært kostbar og nesten umulig å bekjempe. Derfor må vi prioritere å få den vekk I verneområder og på badestrender. Mårhunden foreløpig en suksesshistorie. Norge har klart å holde stand mot mårhunden, en art som Finland har måttet gi opp å bekjempe. Finland har flere hundre tusen mårhunder. Vi overvåker og tar ut mårhund, ettersom den en stor trussel mot mange arter, blant annet sjøfugl. Å bekjempe fremmede arter et omfattende arbeid som må følges opp over tid, og det finnes ingen engangstiltak. Selv etter å fjerne fremmede arter, eller selv etter å fjerne fremmede bartrær, må man belage seg på luke frøplanter som spire I flere tiår etterpå. Fremmede arter forflytter seg over landegrensene.
Derfor er det så viktig med internasjonalt samarbeid. Norge og 195 andre land som har undertegnet biomangfoldkonvensjonen har forpliktet seg til å gjøre tiltak mot fremmede skadelige arter. Og hva gjør regjeringen? I Norge har vi en absolutt skranke I loven. Det skal ikke innføres eller settes ut arter hvis det grunn til å anta at det vil medføre vesentlig uheldige følger for naturen. Forskriften om fremmede organismer fra 2016 har forbud mot 31 fremmede arter. Vi må også se sammenhengen mellom truede arter og naturtyper og fjerning av fremmede arter. 154 fremmede arter har negativ effekt på truede arter I Norge eller nøkkelarter, og det har økt fra 92 I 2012. I Jeløya-plattformen det et mål å fjerne høyrisikoarter fra norsk natur og stanse planting av og bekjempe spredningen av svartelistede arter. Og regjeringen I gang med å utarbeide en samlet tiltaksplan. Vi vil sikre en mer målrettet, effektiv og koordinert innsats mot skadelige fremmede organismer, og vi vil øke innsatsen I de mest utsatte områdene. I dette arbeidet fremmedartlista et helt sentralt kunnskapsgrunnlag. Og vi har styrket budsjettene for tiltak mot fremmede skadelige arter med 10 millioner fra 2017, og det mitt mål at vi styrker de midlene også ytterligere I årene fremover. Om kort tid kommer en vurdering av hvilken risiko villsvin, som jo vi ser her, på frammarsj utgjør for norsk natur, som Vitenskapskomiteen for mat og miljø har gjort. Landbruksdirektoratet og Miljødirektoratet utreder forslag om et generelt forbud mot bruk av sitkagran og enkelte andre utenlandske treslag. Og fremmedartlista et helt nødvendig oppslagsverk og kunnskapsgrunnlag for alle som arbeider med fremmede arter. Det inkluderer også meg og mine folk I Klima- og Miljødepartementet. Og til slutt så vil jeg rette en stor takk til Artsdatabanken, som kan være veldig stolte av den jobben som gjort, og av det arbeidet som nå gjort. Det kunnskapsgrunnlaget vi nå har fått sammen med Vitenskapskomiteen, som jo har den nødvendige uavhengigheten, som skal stå der for seg selv som et kunnskapsgrunnlag. Og så blir det opp til meg og andre å bruke den kunnskapen og så sette I gang den forvaltningen som vi trenger på bakgrunn av det vi nå har. Så jeg vil si igjen tusen takk for den jobben som gjort. Dette et virkelig, virkelig viktig grunnlag for den jobben vi nå skal gjøre for bedre å ivareta norsk natur og bedre ivareta de trua artene, de trua naturtypene som vi har og et grunnlag for å kunne legge en helhetlig strategi som både handler om hvordan vi bedre bevarer positivt de artene som trua, men også bruker denne lista for å bekjempe fremmede arter som har en stor negativ effekt. Så med det vil jeg si igjen tusen takk og lykke til med denne konferansen. Det skal bli en veldig interessant dag, og så vil jeg si tusen takk for meg. Takk. Hvis du venter et lite øyeblikk, så skal du få med deg næring på veien I plastsamledagen, og så skal jeg lykke til med det. Takk for at du kom. Tusen takk. Sånn. Ja, da vi I gang, folkens. Da har vi fått åpnet konferansen vår. Om klokka 11 så slippes svartlista. Før det så skal vi ha litt mer program. Vi skal ha et litt internasjonalt perspektiv. Men før det igjen så skal jeg ta en liten sånn praktisk informasjon. Mitt navn Vigdis Vanvik, og jeg har fått æren av å lede oss gjennom dagen I dag. Jeg professor I biologi på Universitetet I Bergen. Jeg jobber også I VKM, der jeg leder faggruppen for fremmede arter og CITES. Og I tillegg til det så har jeg vært med på svartelistevurderingene til... Det sa jeg det. Første gang, å nei. Her var bare en test for sånn om dere følte med, altså. På fremmedartsvurderingene har Artsdatabanken nå I år. Dagen I dag, vi har et stramt program. Vi har masse forskjellige perspektiver på det med fremmede arter som skal fram.
Men det vil være pausa underveis, så jeg skal prøve å guide oss gjennom på en best mulig måte. Det blir lunsj, den blir nede, og programmet varer frem til 16.30. Av sånn praktisk informasjon så kan jeg si at hvis det skulle skje noe, hvis det går en alarm her, så blir det en slags sånn talevarsling. Den vil fortelle oss at vi skal rolig og sindig gå ned trappa og ut på Youngstorget, og da skal vi gjøre akkurat det. Dersom dere har mindre sånn presserende behov av mer privat karakter, så har vi toaletter nede, ned samme trappa. Eventuell røyking må skje ute, og da har jeg fått beskjed om at den skal skje i litt avstand fra inngangspartiet, sånn at vi slipper å få liksom, avduftene inn igjen. Og det tror jeg det sånn de viktigste praktiske opplysningene. Også en liten praktisk opplysning til foredragsholderne våre. De som har lyst på en sånn mygg som jeg står her med nå, og som går an til å slå på, og da får man også lyd i myggen sin, de må i god tid før de skal holde foredraget sitt, eller løpe foredraget foran, gå ned til herremannen som nå vinker bakerst i rommet, og få seg en sånn mygg. Og så er det også viktig å vite at disse myggene er ikke til odel og eie, de er veldig fine, jeg er klar over det, men de må da leveres tilbake til samme herremann etter at man har brukt dem. For det kan være andre som trenger dem senere. Det er også lyd på talerstolen her for det som trenger det. Og så har jeg en sånt fint tall her, et ett-tall. Jeg har også et tre-tall. Jeg kommer til å sitte ned på der og vinke. Vi skal prøve å ha en viss sånn progresjon i løpet av dagen. Det var beskjed til foredragsholderne. Så nå kan vi kjøre i gang med programmet vårt. So, alien species is a threat to biodiversity, not only in Norway, but also worldwide. And when we planned this conference, we wanted somebody to give us sort of an international perspective of alien species, what they are, what they do, why they are a problem, etc., etc. On the very top of our list to give us our introductory talk was Professor Helen Roy from the Centre for Ecology and Hydrology in the UK. We were very happy when she agreed to come here, and we're looking very much forward to her perspective today. So Helen Roy is an entomologist. She focuses on the environmental change and their impacts on insect populations in her work, and she's especially interested in understanding the effect of invasive non-native species and how they impact native biodiversity. She's also been working with the risk assessment from in various forms, both in the UK and in internationally, so she has experience with that. And she has been quite actively involved in citizen science, involving tens of thousands of people in the UK in monitoring both native and invasive alien insects. So with that, Helen, please welcome. Well, it's really a very great pleasure to be here with you all today, and I have met a few of you in the past, and I was delighted when I was asked to come and speak with respect to global perspectives. And I will say, though, that we look very much to Norway for the wonderful work that you do here. We see how fantastic, for instance, the impact assessments and the process that you go through, the very thorough process. We look and aspire to your process. So it's really wonderful for me to be here and meet so many people who are involved in that process. So I would like to thank you very much for inviting me to be with you. I'm based within what's called the Biological Record Centre, which is part of the Centre for Ecology and Hydrology, and I lead the zoology side of that, and it's very much like your data centre in many ways in terms of gathering lots and lots of information on the distribution of many, many different species. So I thought it would be useful to begin by just ensuring that we're talking about the same kinds of things. And I know that within Norway, for instance, that you have concerns over species that are of regional concern as well as national concern.
but very much what I'm going to be speaking about today, a non-native or alien species, and I interchange between those two terms because they had a public poll within the UK, and people in the UK like the term non-native, whereas the rest of Europe use the term alien. So I switch between the two, and I apologize if that's confusing. But when I'm speaking about a non-native or an alien species, I'm referring to a species that's been moved from one part of the world to another part of the world by humans. It's that human involvement that is really important within that definition. And I will also apologize for giving lots of examples around ladybirds, around coccinellids, but I have quite a passion for ladybirds. But they provide some great examples. So this here is a ladybird called the Bryony ladybird, and it's a new arrival in the UK. It arrived in the mid-1990s, but we have no concern about it. It feeds on white bryony. That's about all it does. And if you look at this map of it here for the UK, it really hasn't gone very far at all. It crops up in a few municipal car parks and allotments and gardens, for instance. And actually, we really like to go and see it. It's a large and hairy ladybird, and who wouldn't want to see a large and hairy ladybird? But in contrast, we have this species as well, Harmonia axyridis, the harlequin ladybird. And I know as well that in Norway you are famed for having the most northern record of the harlequin ladybird globally. We try to compete with our records in Scotland, but we can't quite get there. But we would term this an invasive non-native species. And I'm using the term invasive when referring to a species that threatens biodiversity, ecosystems, or in some way the way we live, so the economy or society, for instance. And the harlequin ladybird is an excellent example in that regard. So it arrived in the UK about a decade after the bryony ladybird. But it spread at about 100 kilometers per year across the UK. It's now our dominant species of ladybirds in many parts of England at least, and also in Wales to some extent. It's had very much limited spread into Scotland for reasons we're not entirely sure about, but likely to be linked to the climate in some way. But then you have this very northern records of the harlequin ladybird that dispel the thoughts around that. So this harlequin ladybird, it is a voracious predator, and it's a large ladybird, and is also very generalist. So it doesn't just feed on pest insects such as aphids, for which it was introduced into mainland Europe as a biological control. It will also feed on a whole variety of other insects as well. So we do have concerns that it's upsetting the delicate balance of species that feed on aphids. And I'm going to come back to the harlequin towards the end of this talk. So just looking at some other examples that aren't ladybirds, this is Hottentot fig, and this is Carpobrotus, and we see it here in its native range in South Africa. And I was lucky enough to go and see it there. And then on the right side, there it is in Cornwall, so in the west of England, on the dune system. And it's just this huge swathe of monoculture really has changed the way in which that dune system looks, and indeed, I'm sure, the way in which that dune system functions. And it feels really compelling to me as well to think about not only what the footprint of these organisms is above the ground, but also what is happening below the ground. And something like Carpobrotus, which we can see the extent or the footprint of it above the ground, but in terms of what is happening below the ground, we have far less insight, but we know there will be quite profound interactions at play. And when it's in South Africa, the reason I was there looking at it there was because I went to see the penguins. It's surrounded by penguins. We don't have penguins in England, and we just have this big monoculture of the Hottentot fig. Well, then I was fortunate enough to go to Australia fairly recently, and I was very excited to find on their Carpobrotus, which is native as well within Australia, they have some amazing scale insects. And again, actually, I was interested in the scale insects because I thought I might find some ladybirds, but I didn't find the ladybirds. But it was great to see these scale insects feeding on
The Carpabrotus. There's nothing feeding on the Carpabrotus within the UK. It's just free of its natural enemies and somehow or other doing so much better than it does within its native range. And that can be really something that we know occurs with these invasive non-native species, that in some way or other they're freed from the things that limit them within their native range and become really quite problematic within the invaded range. So we've also been thinking a lot about climate change, of course, and we know that the interactions between drivers of change are likely to be extremely important. And again, I think this is an area where we need to do more research and to get a deeper and better understanding in terms of making predictions into the future. But we know that climate change and invasions in particular are likely to interact, that the climate in the past might not have favored some of the species that it now favors to settle in some of the regions of the world. And indeed, the chief scientist of the IUCN a few years ago described climate change and invasion as a deadly duo. So this is the kind of picture that we see if we look anywhere in the world, and I'm sure we would see the same picture if we drew it for Norway, of over time species increasing exponentially, and this is the picture for the whole of Europe. We also know that not only are there biodiversity implications and societal implications, but then when we look at direct costs of these species, we can add them up and they become very large figures. So 12 billion euros per year is an estimate from a few years ago, and we knew that it was likely to be on the low side because I was looking just at the things that we could easily and directly cost a consequence of these invasions. So these invasions are costly not only to biodiversity ecosystems, but also to society and our economies. So this is a recent paper that I'm very excited by that was led by Hannes Siebens, a young postdoctoral scientist in Austria. And he gathered databases from all around the world to look at the patterns of increase over time for a variety of different taxa. And he included the GB database that I put together within this paper. And what really is the headline message is that we can see, just as we saw for the European graph, this increase over time, we see the same picture globally and for most of the different types of taxa. But what's really perhaps surprising is, despite a long history of invasion within various countries, there's no sign of saturation. It's going up and up and up. There are more and more species arriving over time for most of the groups. And then he also used these data sets to look at the first records. And I think this is a really surprising and perhaps concerning figure, but also perhaps quite an exciting figure in terms of giving us a challenge of work to do into the future. So he showed that 25% of first records during this time period of 2000 to 2005 were species that had not been recorded as alien anywhere else. So when we're doing our horizon scanning and looking, for example, for the door knockers, as you described them here, 25% of the species will not have an invasion history elsewhere. We're having to make predictions about species that we don't know yet that they have this invasion history. But I believe that we can get better at making predictions and finding out, what are these 25%? Are there patterns, are there traits that we have seen in species in the past that we can make predictions for the future? I also really enjoy this paper from Regan Early at the University of Exeter, and she was just looking again at these databases and thinking about the different factors that influence the introduction of species versus those that influence the establishment. And in some ways, it's extremely intuitive that it's things such as trade and port locality, etc., that affects the introduction of species. And then whereas with the establishment, it's more about factors on the ground, if you like, more about habitat or fire regimes and such like. But it's really great to see it quantified in this way and the information pulled together in this paper in this way, and allows people again to make predictions going forward into the future as they unravel these patterns of invasion at a global level.
So we've also been doing some work. Again, it seems quite intuitive that it's to do with trade networks, particularly in this case for this paper about the introduction of plants around Europe. However, it's about as well unraveling the complexity of these networks. So a plant may not go from one country to another country directly. There'll be a whole variety of different nodes and networks in between, and trying to look at those patterns to think about how we can prevent the arrival of some of the damaging species through making predictions and knowing which species those are, and then implementing prevention strategies is really important. So when we think about some of the big initiatives that are driving our thinking around invasive non-native species, well, there's been quite a plethora of things in recent times. And for us in the UK, we think about, we have our own strategy on non-native species. We work at the GB level. We do lots of strange things in the UK, as you probably well know, and certainly on the political side. But we work at the GB level rather than the whole of UK, because Northern Ireland links with the Republic of Ireland, and they have their whole island initiative. So it's, and then we work very closely across with the whole island of Ireland. But in terms of other initiatives we know of, for example, the HE targets within the Convention on Biological Diversity, the more recent Sustainable Development Goals, One Health initiatives, recently the IPBES, and there's lots of publications emerging from that Intergovernmental Panel on Biodiversity and Ecosystem Services, and invasions have been part of that process. But also through the European Commission and the new regulation that has, it's not so new now, 2015, a few years ago, but that has really been driving our thinking and some of our research in terms of the science policy interface. One of the other projects that, for me, has given me a lot of opportunity for thinking and has been a really fantastic opportunity was a cost action that I led for 4 years. And Toro was part of that cost action, and it was really a lot of fun, and I feel we achieved a huge amount over the 4 years that we had that networking opportunity. And I will try and find time at the end to mention a new cost action that is just beginning, linking with citizen science and alien species, that we're very excited has been approved. But we've had a lot of work around non-native species, particularly around ecology, particularly around impacts, but also thinking more broadly to socioeconomic factors as well. So just to take you closer to my home, so one of the projects that I lead is gathering all the data on non-native species for Britain, for Scotland, Wales, and England. And we gather that information involving a lot of volunteer involvement. So we have many experts on the ground who are volunteers. We have this fantastic legacy of biological recording, which I know also you have here. So many, many people contribute to this, to these data sets. We have not only occurrence information, but also we have a database of information around all of the different non-native species and that we have within the UK. So we gather this information, we feed it across to Europe and to the global databases as well. But we also link to that with an alert system and with horizon scanning and various analysis of trends. So apologies for the complex flowchart, but it's just really to show you that there's lots of different people involved, lots of different stakeholders, and a really collaborative project. Indeed, all of the work that I talk about, none of it is me on my own. All of it is involving big teams, and often many people doing much more work than me. But every year we publish a scorecard for Britain, and we have a stakeholder forum, which is very, very like this conference, where we report on an annual basis what is the status of non-native species within Britain. And in total, we have about 2,000 species that are established. So those are the ones that are sustaining populations within Britain. We have about another 1,000 species names of species that just have had a record, but we have no evidence that they have established populations. Plants are numerically dominant, with about 1,500 plants versus 469 animals. But then if we begin to look, so that's all of the non-native species, regardless of their impact. If we then look at those that have some kind of impact, well, we can see that only quite a low proportion of the plants, about just under 7%, have some kind of impact.
But in terms of the animals, well, more than a third of the animals have some kind of impact. And every year we produce a biodiversity indicator. So we look at the patterns and trends over time. We gather all the information. We think about what new species have arrived, which new species have established. And we publish this within the UK biodiversity indicators on an annual basis. And I guess this is the information that then our ministers would see, for instance. And we've been doing a lot of thinking around the communication of these results to the political side of things. But it's all very well documenting all of these new arrivals and constructing this beautiful database of what we have within within Britain and the different types of species. But actually what we need to be doing is perhaps something about it, particularly those that are the most damaging species. And so we have been thinking about horizon scanning methods. And back in 2014, we published a paper where we had used coupled methods to do with rapid impact assessment alongside using consensus methods. I don't know if any of you have read the papers from Bill Sutherland. He publishes in Journal of Applied Ecology on an annual basis the top 100 issues in ecology. And he uses these Delphi methods where he gathers together experts to fill in gaps that we might have in knowledge with expert opinion. So we coupled these methods alongside impact assessments to carry out horizon scanning for Britain. And we came up with a list of just under 100 species that I think are the equivalent of your door knockers that we call the horizon scanning species. So species not yet established in Britain, but that we fear could arrive and impact biodiversity or ecosystems. One of the top species we had within our list was Vespa velutina, the Asian hornet. And this was one of those kind of 25% that would have arrived with no previous invasion history, but arrived in France back in 2004. So not really difficult for us to then make the prediction that this was a species that was likely to arrive in the UK. Of course, it's just a short flight for them across the channel. So we put this one on our horizon scanning list, and indeed in September 2016 we had the first record of Vespa velutina, and it was just one nest, rapidly eradicated, made life very, very busy for us because we were running the alert system and lots of people reporting that maybe they had seen the Asian hornet where they hadn't, they'd seen other species that looked like the Asian hornet. But again, one year later, in 2017, we had another incursion. Again, there was rapid eradication. What our horizon scanning allowed to happen was for our non-native species secretariat, which is our coordinating body for non-native species linking to the government, to have a plan in place so they could do something very quickly when they got this first record. And we helped by putting together very, very quickly a smartphone app for people to use to report species that they were concerned might be the Asian hornet. And we put out a lot of publicity. We worked a lot with beekeepers because the Asian hornet will feed on honeybees. It has a preference for honeybees. It will feed on other pollinating insects too. So we did a lot of work with beekeepers, but also with the general public to engage people in the problem and get them looking out for the species. So this horizon scanning, we've used the same method now for the whole of the EU, funded by the European Commission, and it worked extremely well. So then our UK government have just given us funding to do horizon scanning for all of the UK overseas territories. This is really quite challenging because our territories span from the South Atlantic through to across to Pitcairn near New Zealand, these really remote islands. But we carried out our first one the week before last. We went to the Caribbean, which sounds really glorious. I would say it rained every single day, torrential rain. So any ideas I had of the end of the day being on a sun lounger were quickly dispelled, and we just did a lot of work. But I think we assessed about 2,000 species really rapidly with experts from the UK overseas territories. There are six Caribbean overseas territories. And we came up with priority lists for each of those territories. And for me, as an ecologist, it was fascinating, but
but also saddening to see how these alien species can have such a profound impact on these island communities. Of course, we read about this in the literature, but to go and see it firsthand and see how some of the habitats have really been wrecked as a consequence of these species and these very fragile systems with many, many endemic species. And one of the species on throughout the Caribbean that's causing a lot of problems, it's not so clear here, but just here is a green iguana. And on Grand Cayman, for example, the green iguana was in a really small population size maybe a couple of decades ago and could have been eradicated, but it wasn't. Now there's 1 million individuals on what's really quite a small island. And the population growth of that species is on average 60% per year, and in some years 100%. They don't know what carrying capacity is going to be for it, but for sure they know it's having profound effects not only on native biodiversity, but also in crop systems. It's also shorting out the electricity by climbing up the pylons, so they're having to put intervention measures in place for that. And that's just one species that's gone wildly out of control. Now the chances of controlling it, well, it's really difficult. So it's been really a great privilege to work with the overseas territories to think about creating these priority lists and thinking about prevention for those species. So this is the work we did for the European Commission and the lists that we generated. These are first goes at listing, and then they need to have really thorough risk assessments and the kind of work that you all do. We do a very crude take, first of all, a very crude stock take, and come up with these lists. So we came up with a list for the EU for their regulation, and now they're going through the process of risk assessments for those so they can decide whether or not the species will be listed within the annex of the regulation. We've also been very fortunate to do some work around that and to do the prioritization for risk assessments for the European Commission for their list of European concern. But also we need to think about, well, what is the best available evidence? What is the evidence that is going to be what's required from all the different stakeholders, including the politicians, but also people in trade whose lifestyles might be affected by this, but also the conservation people on the ground. So we've been thinking about what does a risk assessment need to include, and we recently published in the Journal of Applied Ecology a list of things that were agreed by experts to be important within a risk assessment to ensure it's robust and rigorous to provide that evidence that's needed that might then lead to that species being listed or not listed. And as a consequence of doing that, we found we have lots of knowledge gaps. We have very poor knowledge on ecosystem service impacts, for instance. We're still grappling with the terminology and the frameworks for ecosystem service impacts. We have very poor knowledge on thinking about climate change and invasive alien species. And I know we can do a lot better. I know we will get more and more evidence going into the future, but this is where we are at the moment. And similarly, socioeconomic impacts. We struggle, certainly as ecologists, we struggle with the socioeconomic side of things. So it's been really wonderful, as I said, following the work that happens within Norway, and I would definitely say that the rest of Europe, we look towards what you're doing, and we feel a sense of admiration for quite how thorough your system is. We had several workshops where we compared lots of different impact assessment methods, and we all felt your Norwegian approach was so robust and so rigorous. We just felt that in some countries, they just don't have the resources necessarily to do quite what you're doing, but it's great to see it and to hear about the work you've done around horizon scanning and the door knockers, and it's been really fantastic to have that overview. So thank you for your contributions to the work that we're doing across the rest of Europe. In terms of socioeconomic impacts, we have begun to think about it, and we recently published a paper from our Cost Action using something called a capability approach. All of us ecologists really struggled, and we tried to understand the language of the economists and the sociologists, and I think we made some progress, but I think this paper is a starting point. But I would love to have your thoughts and your opinions on this, and I'm sure there are people in this room who will be able to make really informed progress in terms of this important area.
We've also been doing a lot of thinking around pathways to ensure that all of our databases can talk to one another. We all have been using different pathway information, different pathway terminology. It makes sense for us within our databases, but it doesn't allow those databases to talk together globally. So we've been doing some thinking with the CBD and also the IUCN to put together a classification for pathway terminology so our databases can talk together. And we've been doing some mapping of some of the major databases like the Global Invasive Species Database and the European databases within the ASIN network so that we can now pull this information together. I apologize if some of this is just sound bites, but I'm very happy to talk in more detail later on. But I wanted to leave myself a few moments to just talk about ladybirds. Do I have a few moments for ladybirds? Perfect. I have to ask, because once I start talking about them, it could all go really wrong. As a volunteer, so as a citizen scientist myself, I lead the UK Ladybird Survey, and it's a real great joy. I was late at night over the last few nights looking through the records to get through them. I don't have time within my work time to do it, but I very much enjoy being able to be a volunteer leading the UK Ladybird Survey. And we were one of the first surveys within the UK to go online. So when the Harlequin ladybird arrived back in 2004 in the UK, we saw an opportunity to get people involved in recording ladybirds again. It had kind of become a bit stagnant. And so we saw an opportunity to reinvigorate ladybird recording, but also to track the invasion of the Harlequin ladybird. And some people will say, well, why didn't you do something about the Harlequin ladybird when it first arrived? But we knew straight away there was nothing we could do. I mean, that kind of progress, 100 kilometers per year, no sooner had we got one record than we had hundreds of records. So instead, we did a lot of work around engaging people in non-native species. A lot of media work, lots of radio interviews, lots of public lectures. It's been really huge amount of fun and great to meet so many different people, but also inspiring to see how people will get on board with an issue such as invasive alien species and really help out in unraveling the ecology. And it's been just fun working with a whole range of people, from school children to retired people, from all different walks of life. And this is just school children. I was actually writing a European Commission report one morning at work, and my mind was slightly going. So I thought, right, I will just have a quick look on Twitter, see what's happening. And on Twitter, the school said, oh, we are running a ladybird survey today. And I thought, well, that is fantastic. So I sent a tweet to say, well, if you have any questions, just don't be afraid to ask them. So I then had about 1 hour of questions coming in from the school, but it was really fantastic. And actually, I will say I got my European Commission report written as well, and I think it actually got my mind working a lot better as a consequence of interacting with these young people, as well as interacting with this European Commission report. But they had some fantastic questions, and they really enjoyed their survey. And there's a lot of that going on, I know, not just in the UK, but in other places as well. So if this works, this will show the way in which the records have come in over time for the Harlequin ladybird. And so each of the red dots is a new 10-kilometer square, if you like, and then the size of it explodes as there were more and more records from that particular area. And basically what you can see is just this very rapid invasion process for the Harlequin ladybird as it literally swept across the UK. There are also records in the Republic of Ireland as well, not so many, but there are, and the numbers are increasing. But I think what it also shows is how people were really happy to get involved with monitoring this species. And what we've been able to do as a consequence is look at the impacts that species is having on native species. And I won't go through this in any detail, but essentially this is a panel of 8 native ladybird species from the UK. And also we combined with some data from Belgium. And species such as this ladybird here, the two-spot ladybird, which you also have here, Adelia bipunctata, was common and widespread within the UK. It's now, we can hardly find it. It's a species that has a really high niche overlap with the Harlequin ladybird, and we've seen a 44% decline in its distribution since the arrival of the Harlequin ladybird. Indeed, of the species we looked at, 7 out of 8 of them are declining.
So I'm just coming towards the end now and thinking about the way in which, even with the Harlequin Ladybird, not only has it had an influence within the UK in terms of engaging people within the issues of invasive non-native species, but it also persuaded our government that we can run public campaigns for people getting involved in surveillance for non-native species. So that's what inspired our alert system that then led to us being able to detect Vespa velatina. But also it's global collaborations, it's bringing people together, working together across the globe. And I've had just the most amazing experiences of working with people who are also doing research on Harlequin ladybirds, both within the native range, but also it is now a global invader. It's pretty much everywhere other than Australia, the Antarctic, and the Arctic. And this was us in Chile, Pete Brown, who also leads the survey with me, and we were looking for the highest record. So you have the most northerly record, but now we have the highest record, and these things are important. So we found this really high record within the Andes at more than 3,500 meters above sea level. And it's important, it's not just frivolous. It is important because it's shown us how this Harlequin ladybird is so adaptable, how it can manage to escape the warm summers of the city to move up the mountains. So it's been a real great pleasure to unravel the ecology of ladybirds and the Harlequin ladybird with many, many people, not just within the UK, but around the world, but also how that's informed our thinking about alert systems and risk assessments and many other things to do with invasion ecology. And it's really encouraged me to think that citizen science has a real part to play within understanding alien species ecology. And when we think about things such as ways in which we can gather global data, we've been thinking about essential biodiversity variables, which I won't go into detail now, but I'd happily talk about. And we can get people involved in gathering this critical information that we need so we can get better at understanding impacts. And this is a project we have in Cyprus where we've been using citizen science in the marine environment for recording species such as the lionfish, but also other alien species. And I know it's biased, but this is my daughter, my youngest daughter, and I think you can see her pleasure of being involved in the citizen science initiative. I know she's probably not a random sample, but she was out for hours snorkeling and recording species, and the method was straightforward and simple enough for her to follow. And they're really hoping that more and more people will get involved in Cyprus with citizen science, which hasn't historically been the case. But I'm just going to close with something that is even more challenging. We're not thinking enough about the microorganisms, about pathogens, about diseases, about wildlife diseases. And again, I think we can do better. So it's time to think about pathogens and embrace some of the concepts of the One Health Initiative and think about invasions, think about wildlife diseases. It's hard, it's challenging, but I really think we need to start including these within our databases and thinking about the interactions. So we published a letter within Conservation Letters about this, and we raised some of the points that we thought might be the barriers to our understanding and how we can start to get better at including this information. So just to summarize, I hope I've shown you the importance of global collaborations, but I know I don't need to tell you all that. I know you're involved. The importance of sharing information, the importance of engaging people, and the ways in which we can get better about predicting invasions, understanding impacts across all of the breadth of impacts from biodiversity to the social economy. And I look forward to working with all of you and chatting to you through the course of today. So thank you very much. Thank you, Helen, for both informative and inspiring, and in some ways a little bit also depressing story, I think, about all these things that we cannot fight. So Helen will be around today, so we're not opening for questions because we have such a tight program today, but she will be around, and please approach her and talk to her during the day. And of course, you also need something to... Thank you very much. Yeah, thank you. Ja, folkens, da det sånn cirka 2 minutter igjen til klokka 11. Og klokka 11, så i dag, vi har jo en sånn lansering i dag. Et slepp av fremmedartslista.
Det skjer klokka 11 akkurat, da noen som sitter på en PC I Trondheim og trykker på en knapp, og så listene åpen. Så hvis dere blir litt sånn ukonsentrerte her, så har vi forståelse for det. Men for de som har lyst på en litt sånn guidet tur inn I fremmedartslista med vurdering for økologisk risiko for 2018, så har vi et trekløver her som skal gi oss en slags rundtur nå I løpet av den neste halvtimen. Dere kan egentlig bare begynne liksom å sige oppover. Vi har Lisbeth Gederås, som hva skal vi si, fremmedartslistas grand old lady. Hun har leder nå sin tredje runde med vurdering av fremmede arter for Artsdatabanken. Vi har sammen med hun så har vi også Olga, som en slags sånn skårunge I den der. Så hun har vært flere år I Artsdatabanken og jobbet også med rødlista, men hun da Så hun da liksom ny I fremmedartsvurderingene sånn fra og med I år. Og ifølge Lisbeth så det noen som heter Olga-effekten, som har vært en ganske sånn tydelig... Det går en del på kvalitetssikring, og jeg som har vært med på vurderingene kan bekrefte at vi merker også Olga-effekten. Og sammen med dem så har vi Hanno Sandvik, som har på en måte sånn, hva skal vi si, dayjobben sin hos Nina, men som egentlig bruker forferdelig masse tid. I samarbeid med Artsdatabanken, og særlig da på metodeutvikling. Så de her tre liksom en sånn veldig sentral gjeng I fremmedartsvurderingene I 2018, og de vil nå gi oss en slags sånn, en felles gjennomgang, tror jeg vi skal si, av hele systemet. Vi gleder oss veldig. Vær så god. Ja, godt folk. Da dagen kommet. Og vi skal guide dere inn I hva arbeidet har foregått. Og hva vi kan legge frem I dag. Det forrige gang så var det jo I 2012. Fortsatt så gjelder det dere der. Altså de fremmede artene. Så selv om vi har byttet navn, så det spørsmålet. Hvem dem? Når kom de? Hva de kom ifra? Hvordan har de kommet? Hvor ofte? Hvor hen bor de? Og hvordan risikovurdering det de har fått? Og eksempelet her, brunnskogsnegl, den kom jo, vi vet at den kom første gang registrert I 88, men den har både formert seg og spredt seg veldig effektivt ved hjelp av oss mennesker I Norge. Det en prosess som har foregått her fra 2007 med ulike involvering, og vi har hatt innspill I flere runder her fram til I 2018. Så jeg vil si det at vi har en bred forankring I de miljøene som har vært involvert. Og I prosessen jo sånn da, at det en ekspertgruppe som da vurderer alle fremmede artene per definisjon og avgrensning. Og av dem som blir vurdert, dem som går gjennom nåløyget her da, I forhold til definisjon og avgrensning, de blir vurdert etter 9 kriterier. Og matrisen uforandret siden 2012. Og vi da legger frem et søk I database. Tidligere har vi hatt bøker, men nå I den digitale verden så blir det at bare en brosjyre som bare viser at det mer data som finnes. Først så skal Hanno si litt om metoden, og så tar vi en runde etterpå. Hvordan vi skal brette frem varene. Ja. Ja, da skal jeg si litt om hva som nytt I metoden, og siden kanskje ikke alle kan utenat hvordan det fungerte I 2012, så skal jeg si litt om ikke bare det som nytt, men litt om alle kriteriene. I det store det hele så det egentlig samme metode som vi bruker nå, som den vi brukte I 2012, men det gjort noen justeringer og presiseringer. En større endring og en del mindre endringer. Og med det tør vi jo påstå at metoden har blitt både bedre, tydeligere og mer etterprøvbar. Bedre I den forstand at den gjenspeiler litt bedre den faktiske biologiske eller økologiske risikoen artene har, at vi kan stå innenfor kriteriene enda mer enn sist, for å si det sånn. Tydeligere I den forstand at en del avgrensninger som egentlig bare var
uttalt sist, de har blivit skrevet ned og blivit på en måte konkretisert, så at man kan liksom gå inn og se hvorfor har en art blitt vurdert og ikke en annen. Og så resultatene også mer etterprøvbare I den forstand at alle terskelverdiene som vi bruker nå kvantitative, altså definert ved tall, sånn at hvis det skulle komme ny kunnskap, det enklere å slå fast I hvert fall om en vurdering riktig eller feil. Ikke sikkert at vurderingen blitt riktigere, men det enklere å korrigere dem I hvert fall. Ja, når jeg sier metode, så det egentlig litt forskjellige ting vi da tenker på, men som viktig å holde fra hverandre. Det definisjonen på hva en fremmed art så det avgrensningene på hvilke arter som skal risikovurderes, og så det selve kriteriesettet som da bestemmer risikokategorien som gis da til en bestemt fremmed art som blir risikovurdert. Så jeg skal si litt om de tre tingene for seg. Selve definisjonen den ligget fast, så det samme som I 2012 og før, for den følger på en måte internasjonale definisjoner. Altså det som gjør en art fremmed at den blir forflyttet av mennesker, eller ved menneskelig hjelp. Da. Men det I seg selv litt for bredt for en risikovurdering, for jeg har noen eksempler på art som da fremmede ifølge den definisjonen. Det inkluderer for eksempel presteklage, fikenkaktus, gran, havre, pinnsvin, sau. Alle de på en måte ifølge definisjonen fremmet I hvert fall I deler av Norge. Men ingen av de her skal risikovurderes. Så når de ikke skal det, så skyldes det ikke definisjonen, men det skyldes det avgrensningene som satt for risikovurderingsprosessen. Og når vi sier avgrensning, så snakker vi da om fire forskjellige avgrensninger. I tid, I rom, en som økologisk og en taksonomisk. Ja, for å si litt om alle de fire, så den historiske avgrensningen den går på at en art ikke blir risikovurdert, altså en fremmed art blir ikke risikovurdert, hvis den per 1800 har vært etablert I Norge med en fast reproduserende bestand. Grunnen til å gjøre det sånn at rødlista også opererer med samme grense, og det en fordel å holde de to listene atskilt. Og det på en måte ganske intuitivt for... Nei, det var ikke den jeg skulle ha. Det kanskje, ja. De som introdusert etter 1800 og etablert nødvendigvis også senere enn det, de ble risikovurdert. Det greit nok. Så det de som ble innført og etablert før 1800, de risikoleres ikke. De kan derimot, de betraktes egentlig som stedegne og kan stå på rødlista for eksempel. De blir I hvert fall vurdert for rødlista. Men så det på en måte noen tilfeller, og de har vi løst på den måten at, eller også I tråd med rødlista da, at hvis en art blir innført før 1800, men etablert senere, så skal den risikovurderes, for da det etableringen som teller, og ikke introduksjonsdatoen. Men så det at en art skal være fast reproduserende, som vil si den skal reprodusere selvstendig, altså uten menneskehjelp, uten dørs, I mer enn 10 år. Så selve etableringen ikke et tidspunkt, men egentlig en tidsperiode. Så hvis den overlapper med 1800, det veldig få arter som det gjelder for, da. Men da blir den også risikovurdert. Så sånn tolkes den avgrensningen I tid. Så den geografiske, og den såpass intuitiv at den kanskje nesten ikke trengtes å nevnes, men i definisjonen ligger ikke at arten skal krysse en artsgrense. Altså bare det å flytte på en art gjør den fremmed der den kommer til, hvis den ikke fantes der fra før. Så har vi presisert at det må ha krysset en landegrense. Da den fremmet I Norge. Det to unntak. Det ene at Svalbard blir risikovurdert separat. Altså det blir behandlet, altså en art kan være stedegen I fastlands-Norge, men likevel være fremmet på Svalbard. Også vi unntak for regionalt fremmede arter på behovsbasis. Da. Altså ved behov kan man vurdere arter som flyttet innad I Norge.
etter samme kriteriesett, men da det bare et utvalg som blir vurdert. Så det den økologiske avgrensningen, som også litt viktig. Og det, der dette for eksempel figenkaktus ut, som står på det første, som kanskje finnes i noen hjem, men den har ikke evnen til å bli etablert i Norge i løpet av 50 år. Så da vil ikke den bli risikovurdert, så blir også tradisjonelle bruksarter unntatt. Og det bare effekter og spredning i norsk natur som inngår. Og da det på en måte litt spesielt med produksjonsarter, som jo kan være fremmed, men som blir hentet til Norge nettopp for det de er. Og da det sånn at den effekten de måtte ha, og den spredning de måtte ha på sitt eget produksjonsareal, det inngår ikke i risikovurderingen. At hvis en fremmed art, der forekomstene øker fordi produksjonsarealet blir større, så ikke det vurdert som en spredning. Men med en gang den kommer ut av sitt eget produksjonsareal, så det spredning. Og effektene den måtte ha utenfor, de regnes da som økologiske effekter ifølge risikovurdering. Og det viktig at det på en måte artens eget produksjonsareal vi snakker om, så hvis, hvis arten sprer seg til produksjonsarealet av en annen art, så regnes også det som spredning, og effektene der vil bli vurdert. Så eneste unntaket at produksjonsartens eget produksjonsareal inngår da ikke i risikovurderingen. Det også tydeligere nå enn det var i 2012. Til slutt den taksonomiske avgrensningen, og den rett og slett også veldig intuitiv. Det står jo art overalt her. Den i utgangspunktet skal det være en art for at den blir vurdert. I noen tilfeller kan det være underarter eller varieteter eller noe, som kan bli vurdert ved behov, men det det nødvendigvis også bare et utvalg. Så hvis en varietet noe ikke vurdert, betyr det ikke at den har ingen risiko, men da gjelder artens risikokategori. Det avgrensningene. Og så går over til kriteriesettet, som det som bestemmer når en art først blir vurdert, hvilken risikokategori havner den i. Og da den risikomatrisen her som vi bruker for å klassifisere artene, som da har to akser, invasjonsaksen og effektaksen. Og kriteriesettet ni kriterier. Tre av dem bestemmer plasseringen, plasseringen langs invasjonsaksen, og de seks øvrige bestemmer plasseringen langs effektaksen. Det fire trinn på hver akse, og også fire trinn for hvert kriterium. Og terskelverdiene mellom dem, de på en måte nå nøyaktig definert ved tall, altså helt kvantitativt. Og den samlede risikoen, altså om artene omtales som høy risiko eller svært høy risiko, det bestemmes da av plasseringen i den todimensionale saken her, og høy risiko eller svært høy krever at det er en viss score på begge akser. Altså for å få svært høy må det være høy score på begge aksene. Det sånn systemet fungerer. Så skal jeg si noen ord om hvert kriterium. Mest på hva som har endret seg. Altså, som sagt, tre kriterier på invasjonsaksen. Da. Det første det vi kaller populasjonens levetid. Det på en måte, eller for å snu på det, hvor sannsynlig det at arten forsvinner av seg selv igjen, uten noen tiltak eller noe. Hvis det veldig sannsynlig at arten forsvinner igjen av seg selv, altså dør ut igjen etter en hard vinter for eksempel, så får den da lav score på A-kriteriet. Det som ofte slår ut, det B-kriteriet som går på ekspansjonshastighet, altså hvor fort øker arten sin forekomst i norsk natur. Og så for å være sikker at ingen slipper unna som kan gjøre det, som kan være invaderende, så har vi et kriterium til som går på naturtyper, altså den naturtype-spesifikke koloniseringen. Hvis den går over en viss terskel, så fanges det opp av det siste kriteriet. Det slår ikke ut så ofte, men det nyttig å ha med. Så det som nytt her, det definisjonen på B-kriteriet. Det nå baserer seg på definisjonen av forekomst, som da samme som på rødlista, en
en sån rute på 2x2 kilometer. Hvis arten forekommer der, så altså etablert der, så arten så den ruten kolonisert, og ekspansjon det økning i sånne koloniserte ruter. Og ekspansjonshastighet hvor fort det går. Målt i forekomstarealets radius, altså økningen den per år. Nå det veldig forskjellig hvilke data man har, altså datagrunnlaget jo veldig varierende. Så vi har lagt til rette for ulike måter å anslå denne hastigheten på. Men totalt sett blir det en mye bedre måte å gjøre det på enn vi gjorde i 2012. Ja, og som sagt, altså for produksjonsarter inngår det ikke deres produksjonsareal i beregningen. Så en liten endring til, og det at betydningen av A-kriteriet som gikk på levetid, det er vekta litt ned. Altså hvis arten ikke evner å spre seg, men ikke vil døde av seg heller, så skal ikke det i seg selv gi noe stort utslag. Så det må være kombinert med at den også har en viss spredningsevne. Så det 6 kriterier på effektaksen, som da går på effekter på arter og naturtyper, artskilt for trua og øvrige, og overføring av gener eller parasitter til stedegne arter. Og det alltid det kriteriet med høyest score som utslagsgivende. Endringen der egentlig ganske få. Det det at hvis effekten bare veldig lokal, da den vektet ned i forhold til 2012. Også litt andre justeringer. Ja, blant annet at alle terskelverdier nå kvantifisert, altså angitt i tall. Det var egentlig det. Det også nytt at usikkerheten blir synliggjort bedre, geografisk variasjon og klimaeffekter blir også synliggjort, men det får vi mer om etter hvert. Så da tror jeg det var Olga, eller var det deg igjen? Ja. Ja, da det altså 1532 vurderte fremmede arter etter den metoden som en har nå presentert nå. For fastlands-Norge så har vi den fordelingen med ingen kjent risiko, lav risiko, potensiell høy risiko og svært høy risiko. Vi har også vurdert 12 regionalt fremmede arter og 283 dørstokkarter for Norge, fastlands-Norge. For Svalbard så har vi også vurdert flere arter enn sist. Og de har den fordelingen her. De fleste er lav risiko, men det noen som har svært høy risiko. Og vi skal jo høre senere på konferansen her om arktiske områder. Bruken av kriteriene, altså hvor ofte har de kriteriene blitt brukt, så har vi den fordelingen der. Det går jo litt fortere her, men det en sånn smakebit. Og vi ser det at effekter på øvrige stedegne arter er forholdsvis stor på effektaksen, det samme på trua arter. Ellers så kommer også effekter på trua sjeldne naturtyper. Det at levedyktighet og ekspansjonshastighet er stor, det er ikke noe bombe. Og at den blir brukt, eller har brukt mye, altså, høy score. Og her er ikke utslagsgivende kriterier. Det 392 nye arter for fastlandet som vurdert siden 2012. De har fordelt seg på her viset her, og det de artsgruppene her som har hatt flest nye vurderinger. Og da det både blindpassasjerer. Det arter som har blitt tatt i vurderingen på grunn av endring i kriteriesettet. Det ulike årsaker til at dere har blitt vurdert. Men så det litt interessant å se hvor hen det de etableres eller har blitt lokalisert i nye artene. Og da ser vi det at det noen hovedtyper her som utmerker seg. Sterkt endret natur og bymiljø, og spesielt sterkt endret, det har vi faktisk over 1000 arter som er knyttet til. Skog kommer opp, fjell. Men altså, en art kan jo ha flere hovedtyper, så det at her kan det være haka av flere, så arten kan gå igjen flere ganger. Men det gir en pekepinn. Så kan jeg bare nevne et eksempel.
Det er en ny art siden 2012. Det er en rødalge. Den danner løst, altså sånn løsliggende matta på sedimentbunn. Den ble funnet i Vestfold i 2012. Den har en veldig effektiv vegetativ spredning, fordi at den bare små fragmenter er nok med at bli spredd med båt eller fiskeutstyr. Og vi vet jo det at transporten på sjøen er ganske stor. Og den danner da de store algemattene, og vi ser utbredelsen her. Den på vei, så her en tidlig suksessionsfase. Det som spesielt er at den truer da ålegress, og spesielt dvergålegras, som sterkt trua. Så det et eksempel på en art som har kommet siden sist, og blitt registrert siden sist. Som da viktig at vi har kunnskap om. Så har vi også de IUCN topp 10-liste over fremmede arter. Det verstinglista, og der har Artsdatabanken vurdert 16, altså det har blitt vurdert 16 arter, ytterligere to behandlet. Og det som spesielt her, da, sånn som Argentinamaur, så har den blitt vurdert som dørstokkart nå i Norge, og til høy risiko. Fordi at den danner superkolonier og fortrenger stedegen maur, og den kan være en pest innendørs. Og det egentlig et tidsspørsmål, påstår fagekspertene, i forhold til når den kommer til Norge og etablerer seg. Så da det da kunnskapen om de artene. Og det finner dere ved å gå inn på Artsdatabanken sitt søk. Nå de rett inn i søket, og vi har jo laget masse statistikk og tekst. Det finner de på fremmedartssiden, men nå viser jeg dere søket. Her kan de søke i alt det som lagt inn. Kan legge inn altså, hvilken risikokategori de ute etter. Vil de se Norge eller fastlandet? Vil de se dørstokkarter? Vil de se artsgrupper, eller vil de se økologisk effekt? Hvor hen har de kommet? Hvordan har de kommet? Det bevisst utsetning? Er det rømming, forvilling? Alt som lagt inn av fagekspertene inn i våre databaser er tilgjengelig her. Her kan du gjøre et søk. Du kan eksportere det søket til Excel-fil. Og bruk dataen derifra, eller vi kan gjøre som her. For eksempel ta en alge. Skal vi se, sånn da. Så kommer det opp til artssida, til arten. Det ser hvordan artsgruppe arten hører til. Og de får opp en visning her, hvor hen på det der skalaen, og hvilken gruppe, altså kategori er det den arten hører til, hvor hen er den plassert, er det 1-4 eller 4-1. Her får de oppsummeringer, konklusjon og alt som ligger bak i dokumentasjonen. Så det, i Trøndelag så har vi et uttrykk som heter «Det må vise frem varene». Her gjør vi det. Og vi har ikke noe bok, men her kan de ta ut det de har behov for. Og så kan de lese mer om det på fremmedartssiden. Så da går jeg videre til Olga. Hun skal snakke om arter med lav risiko. Arter med lav risiko, ja. En kan jo kanskje tenke at, ja, men er det så farlig da? Men, vi får se. Den matrisen har dere allerede sett, men her det litt tal inni.
Og de tallene, det da altså antall arter I hver kombinasjon av invasjonspotensial og økologisk effekt. Og ikke overraskende nok, så fokuset først og fremst I det øverste hjørnet til høyre. For der har du de artene som har svært høy risiko. Og I lilla farge der, arter med høy risiko. Og det ikke overraskende at det der oppmerksomheten størst. Men hvis dere ser på det turkiske feltet, der det de artene som har lav risiko. Og det jo faktisk ganske mange arter. Og det også viktig at det oppmerksomhet rundt de artene. Og det jo også faktisk en av grunnene at vi nå ikke ønsker å bruke begrepet svarteliste lenger. Fordi at det da lett at fokuset kun på dem med svært høy og høy risiko. Ja, hvorfor skal vi ha oppmerksomhet på de artene? Jo, historien den viser jo at en del arter som har lav risiko, de kan fort ende I en annen risikokategori, og gjerne opp I en høyere risiko. Så vi kan jo spørre oss hva står de her artene hen om 10 år? De fortsatt I lav risiko? Hvis vi ser litt tilbake I historien, og tar utgangspunkt I dem som var lav risiko I 2012, så ser vi at en del, 5 arter, har gått opp til svært høy risiko, 15 til høy, 24 til potensielt høy, og en del har da samme kategori som I 2012. Enkelte har også gått tilbake til ingen kjent risiko. Og det som også viktig å tenke over I denne sammenhengen, det at det større sannsynlighet for å klare å snu en negativ utvikling hvis vi har fokus på tidlig fase. Jeg skal vise en eksempel. Her en asiatisk trebukk. Den hadde potensielt høy risiko I 2012, men nå har den økt. Til høy risiko. Og det her en skikkelig aggressiv planteskadegjører. Den kan gjøre stor skade og angripe ulike arter av løvtre, både bjørk og selje for eksempel. Og den nå funnet I Finland I 2015, tror jeg det var. Og det bekrefter jo at den også kan etablere seg I Norge. Sannsynligheten stor for det. Så da har den fått svært høy risiko I 2018. En annen art, gartnerkjølsnegle, den ble vurdert til lav risiko I 2012, men nå hamnet I kategorien høy risiko. De første funnene ble gjort på Vestlandet I rundt 1980, og senere så har det vært gjort flere funn på Vestlandet. Den funnet I Oslo, og den funnet I Rogaland. Og dette en art som har god tilpassningsemne. Den klarer seg godt I klima som litt kaldt. Den overlever kalde vintre. Så det absolutt stor sannsynlighet for at den arten her kommer til å etablere seg og spre seg. Og den kan utkonkurrere andre sneglearter. Så den har en negativ effekt på stedegne arter. Så over til en art som I 2018 vurdert som å ha lav risiko. Men statusen om 10 år, ja, si det. Den arten her, fjelledelgran, den kom til Norge rundt 1900, og den kom da som prydtre, eller og brukte juletreproduksjon. Den finnes I alle fylker unntatt Finnmark, og den relativt rask ekspansjon. Så det mange nye funn etter 2000. Og den spreder seg da blant annet I bjørkeskog.
særlig fjellbjørkeskog. Hvis vi ser på plasseringen I matrisa, så ser dere at den oransje firkanten der, den har ganske høy invasjonspotensial, og den har en økologisk effekt som ligger på 2. Men du ser det skal ikke så stor økning til I invasjonspotensial eller økologisk effekt, før den hopper opp I det lilla området, altså svært høy risiko. Så det en del arter I kategorien lav risiko, som vi må ta vår oppmerksom på. Så til andre gruppe, potensielt høy risiko. De jo ganske interessante, de arterne som I den gruppa, fordi at enten så har de høyt invasjonspotensial, men liten økologisk effekt. Eller de kan ha lite invasjonspotensial, men høy økologisk effekt. Så egentlig to grupper arter som har ganske forskjellige egenskaper. I 2018 så gjelder det 7% av de vurderte artene. Jeg kan vise et eksempel på en sånn art. Rhododendron poeticum baeticum. Den kan bli problem. Det en rhododendronart som I matrisa befinner seg øverst til venstre. Altså den liten invasjon. Men den kan ha stor økologisk effekt. Og eksempel på det finner vi hvis vi kikker over havet til Storbritannia, og særlig I nordvestområdet. Der har han fortrengt mange arter, og den danner egentlig rett og slett monokulturer hvis han får slå til for fullt. Og da klart at den fortrenger andre arter og kan føre til strukturendring I naturtypen. Ja, kort oppsummering om lavrisikoarter. Det bra å ha oppmerksomhet på de artene også, blant annet fordi at historien viser at arter endrer kategori. Og miljøfaktorer endrer seg. Det arealendringer, det klimaendringer. Og du har også de nye artene som vi har liten kunnskap om. Av og til så hamner de I kategorien lavrisiko. Og kanskje ettersom vi får økt kunnskap, så kan de gå opp en kategori. Og selvfølgelig også at når en art kommet opp I kategorien svært høy risiko, så skal det, ja, det ganske, kan bli ganske store utfordringer med å snu utviklingen. Da. Så slik sett så det bra å ha fokus på arter I gruppa lav risiko. Ja. I helga så hadde ikke jeg noe stemme, da, sånn at her egentlig en forbedring at jeg driver å hoste nå, men jeg beklager den hostingen. Da har vi rett og slett lunsj, folkens, frem til klokka 12, en times lunsj. Nei, unnskyld, 12.30. Lunsjen finner dere ned, og etterpå det så fortsetter vi med presentasjonen av Fremmedalslista 2012. Så lunsj frem til 12.30.